under lyd nå. Vaktmesteren får spader, han er en gammel mann, han kan få vagen av klekkoris når som helst. Du, skal du blåse ut øreboksen, så bruk i alle fall headset, sa. Men jeg vil advare deg mot øresus. Jeg skal fortelle en historie. En gammel kompis, trommis i det legendariske rockbandet Banana Bungalow. Han var høy og mørk. En ordentlig sånn, ja, han var høy og mørk. Og så når han piska trommeskinnet, så holdt verden pusten. Og se han live, du. Det var som å være nyforelska. Men, og her kom poenget, han brukte ikke ørepropper. Han utvikla øresus, en evig ul i øregangen. Livet hans ble et mareritt. Både damene og nattesøvnen forsvant. Ja, men hvem bryr seg vel filla med en avdanka trommi som bare går rundt og sier, hæ? Hæ? Hva sa du? Hei, fatter, vær så snill, da. Har du pushet repeat-knappen, eller? Denne historien har jeg faktisk hørt før, en del ganger. Hvorfor går du med dynejakke inna? For å ikke fryse, vel? Forresten så heter det dunjakke, ikke dynejakke. Du, det er minst 35 varmegrader her inne. Du kan ligge langflat i tangatruser og likevel svette som en rasehest. Ja, men tippoppen går så sakte at kulla kan ta deg. Forresten så er det ikke det som er pointet. Dunjakke er bare liksom, det er det man skal ha. For hver lille tråd man trekker på kroppen, tar man et evig valg. Vil du være hot eller kun en dot? Det som gjelder blant de som teller, er å fortelle verden hvem man er med klær. That's it, no shit. Du, jeg synes du sa senest i går at det var tidsriktig å være individuell og dyrke sitt eget særpreg. Hørte jeg feil, eller var det en eller annen mygg som skrek? Du er så dum! Hallo, det er Lottely. Har du hørt noe fra den rømte moren din da? Hva? Jeg fikk kort fra henne for noen dager siden. Ja, hva skrev hun da? Hva? At hun var den eldste tenåringen. Ja, det skal du få meg til å tro. Tenk å rømme med spansklæreren sin da. Sprader hun rundt i de latterlige ungdomsplagene og sølv, plast og platå? Hva? Nei, du, tante, jeg har så skrekkelig mye lekser. Jeg må bare... Ja, det er nok prat. Jeg har det så travelt. Ja. Morna! Jeg skulle ønske jeg hadde håret til Claudia Schiffer, jeg. Og øynene til Linda Evangelista. Og munnen til Kate Moss. Fatter, er jeg penere sånn her? Du... Har du knabba unniken min, eller? Jeg har lånt den! Det er liksom moderne med herretrusser nå, da. Men det er feil merke. Du burde være Dovre eller Calvin Klein. Lottely, tenk hvis jeg hadde begynt å tagge buksene mine. Hæ? Det har tatt seg ut, det. Fatter, vær så snill, da. Dette sagge. Yeah, I'm gonna punch that nose of you so bad that even your mother wouldn't recognize you. Ærlig talt, Lottely. Du ser ut som en sill. Og du snakker som en sill. En sill? Ja, du beveger deg i steam. Med strømmen. Du ligger hakket for lavt, ass. På den nivåen her gidder ikke jeg å prate om deg. Samtale slutt. Finito. Ferdig.